Dette er historien om Lady Lovelylocks og lykkesvansene og den gyllene ballen. Du kan selv følge med i boken din. Husk bare å bla om til neste side når du hører denne lyden. Og så begynner vi. Det var en vidunderlig dag i eventyrrike lokkelys. Lady Lovelylocks og venninnene, jomfru Gullokke og jomfru Silkebølge, moret seg med å lage blomsterkranser nede ved Krystallelven. Flagrefaks beitet på elvebredden, mens Kosekrøll og Lykkesvansene lekte sisten. De tre dragebarna, Lykkekrøll, Søtkrøll og Hoppekrøll, drev og kastet en praktfull gyllen ball mellom seg. For en nydelig ball dere har da. Hvor fant du den, Lykkekrøll? Den lå på gresset, Lady Lovelylocks. Var ikke vi heldige som fant noe så pent? Jo, men den som har mistet den syns kanskje det var trist. Vi må prøve å finne den som eier den. Det er noe underlig med den ballen, Lady Lovelylocks. Kanskje vi ikke burde røre den? Ikke vær redde, sa jomfru Gullokke, grep den gylne ballen og kastet den til Søtkrøll. Den er sikkert ikke farlig. Dragen løp etter ballen og prøvde å ta den. Men til alles forundring fløt ballen over elven og i retning Forglemmelsesskogen. Stopp, Søtkrøll, ropte Lady Lovelylocks. Ballen må være forhekset. Søtkrøll kunne ikke motstå den nydelige skinnende ballen. Hun fulgte etter den inn i den mørke, magiske skogen som lukket seg bak henne. Lykkekrøll og Hoppekrøll hvinte forskrekket og løp inn i skogen etter søsteren sin. Kom fort da, dere! Vi kan ikke la dem gå inn i skogen alene. Men vi får jo ikke gå inn der, jomfru Gullokke. Det er veldig farlig. Vi kan gå oss vill og aldri finne veien ut igjen. Skogen er farlig, mine venner. Derfor må vi sikre oss at dragene er trygge. Jeg sender beskjed til vår kloke venn trollmann Hokus og sier hvor vi drar, for sikkerhets skyld. Lady Lovelylocks sendte Krøllsvans og Lokkesvans til Hokusborgen med et brev til trollmann Hokus. Sa trollmannen da han fikk brevet. En skinnende gyllen ball rullet over elven og inn i Forglemmelsesskogen. Jeg gjetter på at grevinne Ravnehøy står bak dette. Hun er rasende på dragebarna fordi de slapp unna da hun fanget dem for en tid siden. De har en skarp retningssans, og hun vil ha dem med seg når hun ferdes i skogen. Det var klokt av Lady Lovelylocks å fortelle hvor de dro, fortsatte trollmannen Hokus. Hun og de andre kan jo gå seg vill. Til og med dragenes retningssans har lite å stille opp, både mot skogen og en trolldom. Jeg får gå inn i krystallkulen min og se hva jeg kan finne ut. Derfra kan jeg se det hele og hjelpe, hvis det er mulig. Inne i krystallkulen så Hokus at grevinne Ravnehøy snakket med Hårball, den onde rådgiveren hennes. Flott! Dragebarna har fulgt etter den magiske ballen inn i skogen, Hårball. Snart kan de gå oss til hånde her i Torneland, der de hører til. Se, grevinne Ravnehøy! Det kommer noen etter dem. Det må være Lady Lovelylocks. Herlig! Ropte Ravnehøy med et ondt smil. Vi fanger henne også. Og når vi drar gjennom skogen med dragene våre, skal vi holde oss langt unna stedet der Lady Lovelylocks sitter. Så forsvinner hun og de dumme vennene hennes for godt. Og jeg... Hun gjorde en kunstpause. Skal snart bli hersker i eventyrrike lokkelys. Imens, inne i Forglemmelsesskogen, tok Lady Lovelylocks og vennene hennes seg fram langs en krokete, overgrodd sti
som plutselig forsvant. Det hadde vært enklere om vi bare hadde hatt et kart, Lady Lovelylocks. Ja, jomfru Silkebølge, men vi er nødt til å fortsette. Jeg frykter at ballen som dragene løper etter tilhører grevinne Ravnehøy, sa jomfru Silkebølge. Jeg er redd hun allerede kan ha fanget vennene våre. Å nei, ikke grevinnen, utbrøt jomfru Gullokke. Jeg vil ikke ende opp som hennes gjest. Vi kan ikke gi opp, mine venner. Når noe går oss imot, må vi anstrenge oss enda mer. Dragene hadde blitt lokket dypere og dypere inn i skogen av den magiske ballen. Og plutselig satt de fanget i et bur av tornekratt. Men den gylne ballen trillet bare rett forbi buret og var snart ute av syn. Uten at Lady Lovelylocks og vennene hennes var klar over det, nærmet de seg nå buret der dragebarna var fanget. Kommer vi noen gang til å finne igjen hoppekrøll, lykkekrøll og søtkrøll? Sa Silkebølge med et sukk. Jeg tror vi finner dem snart, kjære venner. Jeg har det på følelsen. Lady Lovelylocks og vennene hennes kom nå fram til en myr i skogen. Plutselig skrek jomfru Gullokke. Lady, se! De var omringet av lokketroll. Små skapninger som pleide å hjelpe den onde grevinne Ravnehøy. Grevinnen hadde bedt lokketrollene hindre Lady og vennene hennes i å finne dragene. Og sørge for at de ble ledet til en del av skogen hvor de aldri ville bli funnet. Lady Lovelylocks kastet på det regnbuefargete håret sitt, og lykkesvansene satte straks i gang. De kammet og flettet og krøllet og vevde, helt til lokketrollene ikke kunne røre seg lenger. Grevinne Ravnehøy og Hårball så det hele fra en balkong i det høyeste borgtårnet. Hvordan er dette mulig, Hårball? Det er urettferdig! Hvorfor vinner hun hver gang bare fordi hun er søt og snill og klok og rettferdig? Grevinnen stampet med foten og gikk for å furte. Med lokketrollene satt ut av spill, kunne Lady Lovelylocks og vennene hennes fortsette innover i skogen. Plutselig hørte de tre velkjente stemmer som ropte. Se! Lady Lovelylocks ropte av glede. Babydragene! Og Lady og vennene hennes løp bort til tornebørene. Hoppekrøll, lykkekrøll og søtkrøll var overlykkelige for å se dem. Lykkesvansene sørget for å få tornegrenene fra hverandre, og snart kunne dragebarna styrte ut av buret. Se, den solstrålen fører oss sikkert hjem igjen, sa Lady Lovelylocks. Og sammen med vennene sine fulgte hun strålen, i trygg forvissning om at det var Hokus som på denne måten viste dem veien. Vel tilbake i eventyrrike lokkelys tok Lady en prat med dragebarna. Nå som vi er trygt hjemme igjen, må dere love å være mer forsiktige. Dere må ikke glemme at det er ikke gull alt som glimrer. Og det mest verdifulle er å finne i hjertene til dem som elsker dere. Trollmannen Hokus var glad for at alt hadde gått bra, og forlot krystallkulen sin mens han smilte av stolthet over motet og kjærligheten som Lady Lovelylocks og vennene hennes hadde vist da de reddet hoppekrøll, lykkekrøll og søtkrøll. Eventyrrike lokkelys hersker den unge Lady Lovelylocks ved hjelp av sine gode venner,
den kloke trollmannen Hokus og den modige prins Hjertego, som alle tror en hund. På det vidunderlige slottet har Lady Lovely lagt selskap av sine kammerpiker, jomfruene Gullokke og Silkebølge, og av lykkesvansene som aller helst gjemmer seg i hennes regnbuefargede hår. Men alt ikke bare fred og idyll i eventyrrike. Det finnes slanger i paradiset. Lady Lovely, den evige kampen mellom det gode og det onde, mellom de som vil ødelegge og de som vil bygge opp, mellom den egen rådige grevinne Ravnehøy og den alltid like hjelpsomme Lady Lovely Locks, det hele handler om i fortellingene fra eventyrrike Lokkehus. Slik endte denne historien. Vil du høre den en gang til, er det bare å snu kassetten.